Hey! Mama! Ja. Nå får du gule skar. Får ikke våpen i deg, ja. Jeg vet du får gule skar, da. Nei, jeg fikk kjøk! Du kjenner noen gule skar. Hei, kose guttene! Tror han det, Jonas? Nei. Så man pleier å få gule skar i lama. Det er skamkos, vi spiller med